til jul. For å gjøre ventetiden til jul ekstra kort og ekstra morsom, prøv Nickelodeon juletrepynterne på Nickelodeon.no. Lag ditt eget sprøe tre. Gjør det morsomt, gjør det spesielt. Gjør det til noe som skiller seg ut. Hver dag frem til jul dukker det opp nye ting på nettet som du kan bruke til å pynte tre. Med ferdigheter og litt flaks kan du vinne en spesiell julegave til deg og treet ditt. Så ikke vent til alle nålene er falt av. Pynt juletreet ditt på Nickelodeon.no.